Leksjon 1. Kunsten å rydde opp. Jeg er enig. Jeg begynner med å rydde opp skapet mitt og sortere klær etter sesong. Høres ut som en fantastisk plan. Det føles så forfriskende å organisere. Faktisk, jeg føler meg alltid lettere etter en god rydding. Hva vil du gjøre med klærne du ikke lenger vil ha? Jeg planlegger å donere dem. Andre kan dra nytte av det jeg ikke lenger trenger. Det er en god idé. Det er en vinn-vinn-situasjon. Ja, i tillegg bidrar det til å forhindre at rot hoper seg opp igjen. Jeg synes det alltid er utfordrende å skille seg fra noen ting, skjønt. Jeg forstår. Sentimentale tilknytninger kan gjøre det tøft. Har du en strategi for å bestemme hva du skal beholde? Jeg pleier å spørre meg selv om jeg har brukt en vare det siste året. Det er en klok regel. Hvis ikke, kan det være på tide å gi slipp. Nøyaktig. Hva med deg? Hvordan vil du håndtere skapet ditt? Jeg vil også organisere etter sesong, men inkludere en seksjon for varer jeg elsker. Det er en god tilnærming. Klær som bringer glede bør verdsettes. Absolutt. Jeg tror på å omgi meg med ting jeg elsker. Og etter organisering kan vi ha et morsomt moteshow. Nå høres det spennende ut. En liten vennlig konkurranse gjør aldri vondt. Hvem tror du vil ha de beste antrekkene? Det avhenger av din følelse av stil. Jeg har vært kjent for å overraske med valgene mine. Jeg gleder meg til å se overraskelsene dine. Og jeg gleder meg til å modellere vårkolleksjonen min for deg. La rydde- og motevisningen begynne. Her er en mer organisert og stilig fremtid. Leksjon 2. Grunnleggende om matlagingskurs. Har du noen spesifikke krav til retten vår i dag? Egentlig ikke. Jeg tror at så lenge det er rent og organisert, vil vi ha det bra. Rent og organisert, det er en oppskrift på suksess. Absolutt. Et rent arbeidsområde hjelper oss med å fokusere bedre. Jeg setter pris på din tilnærming. Det gjør matlagingen mindre stressende. Jeg har alltid funnet ut at et ryddig kjøkken fører til smakligere måltider. Så hva er hovedingrediensene våre til dagens rett? Jeg tror vi jobber med grønnsaker og litt protein. Utmerket. Jeg elsker en fargerik grønnsaksmedley. Meg også. Friske grønnsaker gir så mye smak. Det gjør de absolutt. Har du en favorittgrønnsak? Jeg elsker paprika. De legger til en så fin knase. Paprika er et fantastisk valg. Jeg liker dem stekt. Steking får frem søtheten deres, gjør det ikke? Nøyaktig. Jeg bakte dem en gang og spiste nesten hele brettet. Høres deilig ut. Jeg må kanskje stjele den ideen. Vær så snill å gjøre det. Hva er din favoritt-matlagingsteknikk? Jeg elsker steking. Det er raskt og holder smakene levende.
Rørsteking er en fin måte å beholde næringsstoffer og farger på. Avtalt. Har du noen gang prøvd å legge til noen unike krydder? Det har jeg, faktisk. En klype røkt paprika kan heve retten. Det er et fantastisk forslag. Det skal jeg huske. Her er et matlagingseventyr fylt med smak og moro. Leksjon 3. Litteraturens innvirkning. Jeg leste nylig om Annes dagbok og hvordan Otto Frank holdt den etter krigen. Det er en dyp historie, faktisk. Otto Frank bestemte seg for å publisere den, gjorde han ikke? Ja, siden 1947 har mer enn 20 millioner eksemplarer blitt solgt. Det er forbløffende. Ordene hennes har berørt utallige liv. Absolutt. Det er bemerkelsesverdig hvordan en dagbok kan ha en så dyp innvirkning. Det får deg virkelig til å tenke på kraften i historiefortelling. Nøyaktig. Annes innsikt er både hjertevarmende og hjerteskjærende. Jeg husker at jeg leste hennes perspektiv på håp midt i fortvilelse. Ja! Hennes motstandskraft er virkelig inspirerende, spesielt for noen så unge. Det minner oss om viktigheten av medfølelse og forståelse. Tror du dagboken hennes ville hatt samme innvirkning hvis den ble publisert i dag? Det er vanskelig å si. Den historiske konteksten legger så mye vekt på ordene hennes. Det er sant. Hennes erfaringer gir et unikt vindu inn i fortiden. Tror du folk fortsatt har kontakt med historien hennes i dag? Jeg tror de gjør det. Mange fortsetter å søke leksjoner i historien. Hver generasjon kan lære av andres kamper og triumfer. Nøyaktig! Det er skjønnheten i litteraturen. Det overskrider tiden. Jeg lurer på hvor mange som har blitt inspirert til å skrive etter å ha lest dagboken hennes. Veldig mange, mistenker jeg. Annes stemme fortsetter å resonere. Her er den varige arven fra historien hennes. Og til viktigheten av å dele våre egne historier også. Leksjon 4. Kunsten å snakke offentlig. Jeg føler meg litt engstelig for å presentere for publikum. Det er bare naturlig å føle det slik. Hvordan tror du det vil gå? Jeg stoler på at budskapet mitt er rimelig tilfredsstillende og oppmuntrende for alle. Det er en positiv tankegang. Tillit er halve kampen. Nøyaktig. Hvis jeg tror på innholdet mitt, vil publikum også gjøre det. Hvilke viktige punkter planlegger du å understreke? Jeg vil dele viktigheten av samfunnsengasjement og støtte. Det er et fantastisk budskap. Folk setter pris på å bli oppmuntret. Jeg håper det resonerer med dem. Har du noen tips? Ja, ta øyekontakt for å skape en forbindelse med publikum. Øyekontakt bemerket. Hvor lenge skal jeg vedlikeholde det? Noen få sekunder per person fungerer bra. Bare unngå å stirre. Jeg vil huske det. Hva med kroppsspråk? Stå høyt og bruk åpne bevegelser. Det viser tillit. Åpne bevegelser.
Hva om jeg ved et uhell gestikulerer for vilt? Da blir du den mest underholdende foredragsholderen i byen. Det er sant. Kanskje jeg burde innlemme litt humor også. Absolutt. En godt plassert vits kan lette stemningen. Strålende idé! Jeg skal ta med en morsom historie. Alle elsker en god latter. Det gjør deg mer relatabel. Jeg føler meg mer selvsikker nå. Takk for støtten. Når som helst. Bare husk å ta et dypt pust før du starter. Dypt pust, øyekontakt og et dryss humor skjønte det. Du vil gjøre det fantastisk. La oss oppmuntre publikum sammen. Her er for å inspirere samfunnet vårt og ha det gøy. Leksjon 5. Feileventyrene ved reise. Å nei, hvor mistet du den? Jeg tror det skjedde under oppholdet mitt på den siste flyplassen. Det er uheldig. Hva tappte du? Jeg mistet favorittskjerfet mitt. Det var en gave fra bestemoren min. Å kjære, det må være veldig urovekkende. Det er det virkelig. Jeg kan ikke tro at jeg var så uforsiktig. Husker du hvor du sist hadde det? Jeg tror jeg la den ligge på setet mens jeg ventet på min neste flytur. Har du tenkt på å sjekke med flyselskapet? Ja, men jeg var bekymret for at det kunne være en tapt sak. Du vet aldri. Mange flyplasser har mistet og funnet tjenester. Det er sant. Jeg burde ringe dem før jeg drar. Det har vært et forsøk. Jeg håper de kan hjelpe. Takk for støtten. Jeg føler meg litt bedre allerede. Selvfølgelig. Jeg mistet en gang favoritthatten min på en flyplass også. Virkelig? Fikk du den tilbake? Overraskende ja. En snill fremmed returnerte den til de tappte og funnet. Det er fantastisk. Jeg burde ha litt tro. Definitivt. La oss forbli håpefulle om at gode mennesker eksisterer. Jeg ringer flyselskapet så snart jeg kommer hjem. Og hvis du trenger hjelp, hjelper jeg gjerne. Det er veldig generøst av deg. Takk for at du er så forståelsesfull. Å reise kan være et eventyr, selv når ting går galt. Ja, det holder oss absolutt på tærne. Her er fremtidens reiser. Og forhåpentligvis færre tappte gjenstander underveis. Leksjon 6. Feire gode tider. Jane takket virkelig alle for at de kom til festen hennes. Det gjorde hun virkelig. Det var en så varm gjest, og vi satte alle pris på det. Jeg må si, vi spiste mye mat på Janes fest. Å, absolutt. Jeg følte at vi hadde en fest. Pølsene var deilige. Husker du hvor mange vi konsumerte? Jeg tror jeg mistet tellingen etter den tredje. Jeg husker at jeg la sennep og ketchup på min. Det var fantastisk.
Jeg fulgte etter. En perfekt kombinasjon for pølser, tror du ikke? Det er det virkelig. Har du prøvd noen av Janes spesielle pålegg? Ja, relisjlæ til en interessant vri. Jeg savnet gleden. Jeg må spørre Jane om oppskriften. Du burde. Hun har alltid de beste ideene for smak. Hva var din favorittdel av festen, bortsett fra maten? Spillene var et høydepunkt. Det var herlig å se alle konkurrere. Jeg er enig. Å se alle le gjorde kvelden minneverdig. Og historiefortellingen. Vi hadde noen morsomme øyeblikk. Spesielt når Tom prøvde å fortelle den spøkelseshistorien. Jeg trodde jeg ville sprekke av latter. Han har en slik teft for drama. Det gjør han virkelig. Neste gang må vi forberede våre egne historier. Flott idé. En historiefortellingskonkurranse ville være morsomt. Avtalt. Her er mer herlige sammenkomster med venner. Leksjon 7. Helsebevissthet. Jeg fant statistikken alarmerende på dette seminaret angående hjertesykdom. Absolutt. Det er viktig å forstå hvordan livsstilsvalg kan påvirke helsen vår. Jeg er enig. Regelmessig trening og et balansert kosthold kan forhindre hjertesykdom. Ja. Det handler egentlig om å gjøre små, konsekvente Og hva med endringer. kreft? Jeg la merke til at det kan angripe forskjellige deler av kroppen. Riktig. Kreft er ikke bare en sykdom, den har forskjellige former som påvirker mange organer. Det er derfor bevissthet er så viktig. Tidlig oppdagelse kan redde liv. Nøyaktig. Regelmessige kontroller hjelper til med å fange problemer før de eskalerer. Har du tatt i bruk noen helserutiner for å redusere risikoen? Jeg har begynt å innlemme mer frukt og grønnsaker i kostholdet mitt. Flott valg. Fargerike frukter og grønnsaker er fullpakket med næringsstoffer. Jeg prøver å fokusere på hele matvarer og minimere bearbeidede. Det er veldig klokt. Behandlet mat kan være skadelig for helsen vår. Jeg sørger også for å holde meg aktiv. Det hjelper både hjerte og sinn. Fysisk aktivitet er viktig. Selv en rask spasertur kan gjøre en forskjell. Ja! Det er utrolig hvordan bevegelse kan heve humøret vårt. Har du vurdert noen stressreduserende teknikker? Jeg praktiserer meditasjon og yoga noen ganger i uken. Fantastisk! Disse praksisene bidrar til generell trivsel. Vi må huske at mental velvære er like viktig som fysisk helse. Absolutt. Det hele knytter seg sammen for en sunn livsstil. Her er for å forebygge sykdommer gjennom utdanning og smarte valg. Skål for vår helse, bevissthet og positive liv. Leksjon 8. Naturens underverker. Du kan finne gresshopper ute på en solrik dag. Det er sant. De ser ut til å trives i dette varme været.
Jeg elsker å se hvordan gresshopper hopper gjennom gresset. Hoppene deres er ganske imponerende. De virker nesten akrobatiske. Nøyaktig. Det er som om de opptrer for oss. Har du noen gang prøvd å fange en? Det gjorde jeg som barn. Det har alltid vært en morsom utfordring. Jeg kan forestille meg. Klarte du å fange noen? Noen få, men de så alltid ut til å rømme i siste øyeblikk. De er ganske kvikke. Kanskje de bare erter oss. Kanskje. Hva tror du de gjør hele dagen i gresset? Har sannsynligvis sine egne små eventyr blant bladene. Jeg lurer på om de holder møter for å diskutere hoppestrategier. Dagens agenda: hvordan unngå mennesker. Nøyaktig! De må være veldig smarte små skapninger. Jeg har lest at gresshopper kan endre farge for kamuflasje. Det er fascinerende. Naturen har absolutt sine måter. Apropos naturen, har du lagt merke til sommerfuglene? Ja, de flagrer rundt som bittesmå kunstverk. Å se dem danse i luften er fascinerende. Jeg er enig. Det får meg til å sette pris på skjønnheten i naturen. Naturen har en måte å inspirere oss på, ikke sant? Absolutt. Her er flere solfylte dager som suger inn i naturens skjønnhet. Leksjon 9. Forstå er business. Jeg har lest om de forskjellige forretningsfunksjonene i et firma. Det er et avgjørende tema. Hvilke funksjoner har du funnet mest interessante? Jeg ble fascinert av hvordan ulike avdelinger jobber sammen for å lykkes. Absolutt. Kommunikasjon og samarbeid er nøkkelen i enhver organisasjon. Ja, den bidrar alle til det som nå kalles en internettbasert e-forretningsvirksomhet. E-handel? Det har forandret måten selskapene opererer på. Faktisk. Det gir mulighet for global rekkevidde med bare noen få klikk. Har du vurdert å starte en e-business selv? Jeg har tenkt på det. Jeg tror det er et stort potensial i nettmarkedet. Hvilket produkt eller tjeneste ønsker du å tilby? Kanskje en plattform for unikt håndlaget håndverk. Det ser ut til å være en etterspørsel. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne støtte lokale kunstnere. Nøyaktig. Det vil skape et fellesskap samtidig som det fremmer små bedrifter. Og du kan enkelt integrere forskjellige funksjoner som markedsføring og økonomi. Nettopp. Teknologi gjør administrasjonen av e-forretningsfunksjoner mye enklere. Hvilke utfordringer tror du kan møte? Konkurransen er hard på den elektroniske markedsplassen, men innovasjon kan skille oss ut. Innovasjon er avgjørende. Du trenger en strategi for å holde den frisk. Jeg er enig. Jeg må også forstå forbrukeratferd bedre. Å studere målgruppen din vil bidra til å skreddersy tilbudene dine jevnt. Takk for gode råd. Jeg føler meg inspirert til å utforske dette videre.
Du er velkommen. Jeg gleder meg til å se e-forretningsideene dine komme til liv. Her er det å navigere i den spennende verdenen av e-business sammen. Leksjon 10. Utforske musikalske smaker. Jeg liker Taylor Swift og Ed Sheeran. De har gode stemmer. Det gjør de virkelig. Tekstene deres er ofte så relatable, tror du ikke? Absolutt. Hver sang forteller en historie som resonerer hos mange mennesker. Har du en favorittsang fra noen av artistene? Jeg er veldig glad i Shape of You av Ed Sheeran. Det er fengende. Det er et godt valg. Jeg elsker å danse til den sangen. Hva med Taylor Swift? Hvilke av sangene hennes liker du? Love Story har en spesiell plass i hjertet mitt. Det er så romantisk. Det er en klassiker. Det fanger essensen av ung kjærlighet vakkert. Nøyaktig. Hennes historiefortelling er fengslende. Spiller du noen musikkinstrumenter selv? Jeg spiller gitar. Det får meg til å føle meg knyttet til musikken. Hvor fantastisk! Jeg har alltid hatt lyst til å lære meg gitar. Du burde! Det er en hyggelig måte å uttrykke seg på. Kanskje jeg tar imot det tilbudet? Er du tilhenger av å opptre? Jeg liker det, men blir nervøs før jeg går på scenen. Det er vanlig. Spenningen ved å opptre kan være både spennende og skremmende. Spiller du noen instrumenter? Jeg driver med piano, men jeg er ingen ekspert. Det er imponerende. Du kan alltid utvide ferdighetene dine med praksis. Faktisk. Kanskje vi kan ha en mini-jam-session en dag. Jeg ville elske det. Her er det å skape vakker musikk sammen. Skål for det! La oss holde musikken levende. Leksjon 11. Historiske utfordringer. Rett etter at Smith kom tilbake, ankom 100 nye nybyggere fra England. Det må ha vært en spennende tid for kolonien. Faktisk. Det ble imidlertid raskt til en tøff vinter. Jeg kan bare forestille meg. En veldig kald vinter kan være ganske tøff. Det ble spesielt utfordrende i januar, gjorde det ikke? Ja, jeg har lest at mange slet med å finne mat i løpet av den tiden. Nøyaktig. Nybyggerne møtte sult og tøffe værforhold. Ble det gjort noen anstrengelser for å hjelpe dem? Ja, samfunnet måtte komme sammen og dele ressurser. Det er imponerende hvordan folk kan forene seg i vanskelige tider. Absolutt. Disse utfordringene bygde en spenstig ånd blant nybyggerne. Tror du at de lærte verdifulle leksjoner av denne erfaringen? Sikkert. Motgang fører ofte til vekst og innovasjon. Og det viser viktigheten av samarbeid for å overvinne vanskeligheter. Rett! De måtte tilpasse seg raskt for å overleve. Jeg er alltid overrasket over styrken til tidlige nybyggere.
Deres besluttsomhet banet vei for fremtidige generasjoner. Faktisk, det minner oss om at vanskeligheter kan føre til storhet. Her er for å hedre arven deres og leksjonene de lærte oss. Leksjon 12. Meditasjonens reise. Jeg pleier å meditere for hver økt jeg har. Det høres fantastisk ut. Hvordan startet du din meditasjonsreise? Jeg startet med 10 minutter og økte tiden gradvis. Det er en smart tilnærming. Hvilke fordeler har du lagt merke til? Jeg føler meg mer fokusert og mindre stresset. Det er ganske forfriskende. Jeg kan se hvordan det vil hjelpe. Følger du noen spesiell teknikk? Ja, jeg fokuserer på pusten min. Det hjelper meg å holde meg i ordet og til stede. Å fokusere på pusten er ganske effektivt. Har du prøvd guidede meditasjoner? Jeg har! De kan være veldig nyttige, spesielt for nybegynnere. Jeg er enig. Jeg synes de beroligende stemmene er beroligende og oppmuntrende. Noen ganger lytter jeg til naturlyder ved siden av de guidede øktene. Det høres herlig ut. Naturlyder kan forbedre avslappning. Det gjør de virkelig. Har du en favoritt-meditasjonspraksis? Jeg liker visualisering. Å forestille seg fredelige steder er ganske beroligende. Visualisering kan transportere deg til fantastiske omgivelser. Nøyaktig. Jeg kan flykte til fjellene eller til og med stranden. Har du noen gang meditert utendørs? Jeg har! Den friske luften og de naturlige omgivelsene forsterker opplevelsen. Det virker som den perfekte kombinasjonen av mindfulness og natur. Yeah! Jeg anbefaler det på det sterkeste. Hva gjør du på travle dager? Jeg forkorter ofte meditasjonen min, men sørger for at jeg fortsatt tar et øyeblikk for meg selv. En kort økt er bedre enn ingen i det hele tatt. Veldig sant. Hver liten bit teller for trivsel. Her er mindfulness å gjøre det til en del av hverdagen vår. Skål! La oss forplikte oss til å fortsette meditasjonsreisene våre sammen. Leksjon 13. Oppdage historie. Jeg besøkte nylig et museum som var ganske fascinerende. Det høres interessant ut. Hvilket museum var det? Det var det lokale historiske museet. Jeg elsker historie. Hva syntes du var mest spennende der? Utstillingene om byens grunnleggelse var spesielt fengslende. Jeg kan bare forestille meg. Hadde de noen interessante gjenstander? Ja! De viste frem verktøy og gjenstander som ble brukt av de tidlige nybyggerne. Hvor fantastisk! Det er utrolig å se hvordan livet var den gangen. Faktisk, de hadde til og med et gammelt kart som detaljerte byens layout. Kart gir slik innsikt. Lærte du noe overraskende? Definitivt. Jeg ble overrasket over å høre hvor mye byen har endret seg. Det er fascinerende hvordan historien former våre nåværende liv. Nøyaktig. Museet hadde også interaktive utstillinger.
Interaktive skjermer? Det høres morsomt ut. Ja, de tillot besøkende å engasjere seg i historien på en praktisk måte. Jeg liker å lære sånn. Det får historien til å føles levende. Jeg er enig. Kanskje vi burde planlegge et besøk sammen? Jeg ville elske det. Museer er alltid morsommere med en venn. Og vi kunne utforske alle utstillingene sammen. Ja, jeg lurer på hvilke andre skjulte perler museet har. La oss avdekke hemmelighetene i vår lokale historie. Leksjon 14. Tilby hjelp. Sikker? Jeg vil gjerne hjelpe. Hva trenger du hjelp med? Jeg setter pris på det. Vi må sette opp bordene for arrangementet. Ikke noe problem i det hele tatt. Hvor mange bord setter vi opp? Jeg tror det er rundt 10 bord å ordne. Det høres håndterbart ut. Har vi nok stoler også? Ja, jeg sjekket tidligere. Vi har mange stoler å matche. Flott! Skal vi begynne med sitteplanen først? Ja, jeg foreslår at vi ordner dem i en U-form for bedre interaksjon. En U-form høres utmerket ut. Det fremmer kommunikasjon. Nøyaktig. Det vil hjelpe alle til å føle seg inkludert. Vel, la oss komme på jobb. Hvor vil du ha det første bordet? La oss plassere den nær inngangen for enkel tilgang. God idé. Jeg skal bære bordet dit nå. Takk skal du ha. Har du noen gang hjulpet med å sette opp et arrangement før? Jeg har! Jeg liker å være en del av samfunnsaktiviteter. Meg også. Det føles givende å bidra. Pluss, det er en flott mulighet til å møte nye mennesker. Absolutt. Hendelser som dette bringer samfunnet sammen. Apropos fellesskap, vet du hvem som skal delta? Jeg tror en blanding av familier og lokale organisasjoner vil bli med. Det vil skape en nydelig atmosfære. Ja, la oss sørge for at alt er perfekt for dem. Jeg er spent. Her er en vellykket begivenhet. Leksjon 15. Å lage planer. Jeg tror vi bør utforske det nye museet sammen en gang. Høres ut som en plan. Jeg har hatt lyst til å besøke den. Flott! Jeg har hørt at de har noen fascinerende utstillinger. Jeg leste at de inneholder lokale gjenstander fra byens historie. Nøyaktig. Det ville være fantastisk å lære mer om samfunnet vårt. I tillegg har de ofte interaktive skjermer. Jeg elsker de. Det er læring så mye mer engasjerende. Skal vi planlegge for denne helgen? Ja. La oss gjøre det til en morsom dagstur. Skal vi spise lunsj på forhånd? Perfekt idé. Jeg kjenner en nydelig kafé i nærheten. Det høres herlig ut. Et godt måltid før eventyret vårt. Avtalt. Når skal vi møtes?
Hva med klokka 11? Det gir oss god tid. Høres perfekt ut. Jeg skal ta med kameraet mitt for å fange dagen. Fabelaktig. Vi kan dokumentere vår reise gjennom historien. Og kanskje skrive en liten anmeldelse av museet etterpå. Jeg liker den ideen. Å dele vår erfaring kan inspirere andre til å besøke. Absolutt. Her er en dag fylt med utforsking. Skål for det. Jeg kan ikke vente på eventyret vårt sammen. Leksjon 16. Akademiske ambisjoner. De vil sette pris på ditt harde arbeid hvis du har vært en dedikert student. Jeg håper det. Jeg vil bare at karakterene mine skal være gode nok. Selvfølgelig. Du har lagt ned mye arbeid dette semesteret. Det har vært ganske utfordrende, men jeg har hatt glede av å lære. Det er ånden. Hvordan har du det med fagene dine? Jeg føler meg trygg på noen, men engstelig for andre. Hvilke emner føler du deg engstelig for? Matematikk har alltid vært litt av en kamp for meg. Matematikk kan være vanskelig. Har du vurdert å få ekstra hjelp? Jeg deltok på veiledningsøkter, noe som hjalp meg ganske mye. Det er utmerket. Noen ganger, litt ekstra veiledning gjør en forskjell. Absolutt! Hva med deg? Hvordan har du det med karakterene dine? Jeg føler meg bra generelt, men jeg har fortsatt noen forbedringer å gjøre. Høres ut som om du er på rett spor. Jeg håper det. Jeg vil fortsette å presse meg selv helt til slutten. Det er et flott tankesett. Utholdenhet lønner seg alltid. Takk skal du ha. Og hva med de kommende eksamene? Noen strategier? Jeg planlegger å gjennomgå notatene mine og øve tidligere papirer grundig. Det høres klokt ut. Praksis er nøkkelen til forståelse. Ja! Jeg vil også ta pauser for å holde tankene friske. Perfekt. En balansert tilnærming er avgjørende for å lykkes. Her er å håpe at vårt harde arbeid lønner seg til slutt. Skål for det. La oss feire prestasjonene våre sammen, uansett hva de måtte være. Leksjon 17. Flyplasseventyr. Jeg antar at vi er på vei til våre respektive porter nå. Høres bra ut. Jeg kan nesten ikke vente på turen min. Er det en kaffebar i nærheten? Jeg kunne trenge et løft. Det er en rett nede i gangen. Jeg oppdaget det på vei hit. Perfekt. Jeg fungerer ikke bra uten morgenkaffen min. Jeg forstår. Hva er din vanlige ordre? Jeg er en enkel mann. Bare en sterk svart kaffe til meg. Klassisk valg. Jeg liker vanligvis en karamellatte. Det høres herlig ut. Er du tilhenger av søte drinker? Ja, spesielt hvis det er pisket krem involvert. Pisket krem gjør alt bedre. Faktisk. Drikker du kaffe hver dag? Nesten.
Det har blitt en nødvendig del av rutinen min. Jeg føler det på samme måte. Morgenkaffe er som en klem i en kopp. For en nydelig måte å si det på. Jeg vil ha den setningen i tankene. Vær så snill å gjøre det. Det kan bli ditt neste kafétilbud. Jeg kan forestille meg det nå. John's Hug in a Cup. Det kan være en bestselger. Skal vi ta kaffen før vi går ombord? Absolutt. La oss lage en rask kaffeløp. Her er god kaffe og spennende reiser. Skål for det! Jeg håper våre flyreiser er like hyggelige som kaffen vår.